Jeg skal ikke begynne enda, for vi skal ha fullt hus, så dere må sitte og være litt utålmodige. Og glede dere over at det kommer mange. For det er ikke vitsen min tale. Men vitsen er at politikerne ser at det er noe som rører seg på tvers av partiene. Jeg må prøve den høyttaleren. Dere som sitter der oppe, hører dere meg godt nå? Svar bakest. Hør ikke godt. Ja, det viser seg da han rett, han som sa at når det blir fullt hus, så må vi være sterkere på. Jeg har det stille håp at det skal stå kø utenfor. Hører dere dette godt nå? Oppe, helt oppe. Det verste er at når jeg blir ivrig, så kommer jeg til å gå fra den der og der. Kan dere høre meg når jeg snakker slik? Jeg satt inne av og til, men var ingen helt. Jeg har ikke skrevet bok om meg selv. Da jeg kom ut, så ble jeg tilbudt tre sikre partistillinger. Sikkert valg i Akershus. Jeg skal ikke nevne partiene for at ikke de skal bli så genert. Men da sa jeg til meg selv, jeg tør ikke. For det første, hadde vi ikke da egne værelser til stortingsmennene, så de kunne gå ned og arbeide der? Den gangen var det bare å sitte i kaféen, og de som arbeidet med komiteer, de hadde en sekretær til å gjøre det, så alle kunne sitte i kaféen. Det er det flotteste og hyggeligste kafeteria i Norge, med den billigste kaffe. 50 euro for en stor kopp med påfunn. Middagen er enkel og god for 6,50. Også eksportøl, for det er lovlig der til tross for Korvald. Så når jeg gikk hjemmefra og hadde sett på alle sauene mine, så tenkte jeg på dere. Og så tenkte jeg, nå kommer alle disse som har blitt narret i et langt liv. Og så tenkte jeg, Anders, du er 68, du kunne få alderstrygd. Jeg ble syk bare ved tanken. Og du kunne trekke deg tilbake og sitte på en benk og råtne opp. Men så tenkte jeg på, hvis det skulle være snakk om å danne parti, vet du hva du gjort da? Da ville jeg sagt, velg meg i Oslo, så hadde jeg i hvert fall én mann som alltid har forfektet det som jeg nå kommer til å si om et øyeblikk. Hørte dere den oppi? Ja. Og hvis det skulle startes et parti, og nå vil en masse gå, så vil jeg si, jeg er ikke med på noe parti unntaget det heter Anders Langes parti, mindre skatter og avgifter. Og så sier de, hva? Er han helt sånn at han selv overvurderer seg selv, er bare selv opptatt? Nei da. Det er bare at når det er noe som startes, hvorfor heter det Fred Olsens Rederi? Og derfor så kaller jeg min avis for Anders Langes avis, og den bevegelse jeg har hatt i mange år her i landet, som består av 2000 medlemmer, den heter Anders Langes frihetsbevegelse. Vet du hvorfor? Fordi at alle mennesker skal vite at der står en levende mann bak med alle sine feil. Han kan de kontrollere, han kan de se hva er for noe. Og ikke noe anonymt styre med en liten villok som de putter frem i ved enkelt av denne ledningen. Mm.
Fy! Ja. Stikk ut og se om det er sånn. Dere er delt ut av noe som ikke annet eksisterte. Dere er delt ut noe rart som heter Norsk Demokratisk Parti. Jeg aner ikke hva det er, men noen har vært inne og delt ut dette for å forvirre forsamlingen. Jeg aner ikke noe om Demokratisk Parti. Jeg går ut ifra et parti som lover velgerne alt, og ikke sier at de skal betale det selv. Vel, nå begynner jeg. Nå begynner jeg. Hvis det er en stortingsmann i salen, så vil jeg be han legge merke til den klappingen her før jeg får begynt. Jeg går ut ifra at de som kommer her fordi de har lest en annonse som er betalt av en komité som ikke tør stå frem, og som har kommet til meg med alle pengene, 37.000, nå kommer avisen til å skrive det, 37.717 kroner. De er ble brukt 30.000 på Gumelius, og resten kommer vi til å bruke på dette lokalet, og hvis det skulle bli noe igjen, så vil det stå hos en mann som fører regnskap for det, og det er ikke meg. Så de skal ikke flekke mitt navn til med å si at jeg tjener penger på dette. Og når de etterpå går ut, så må de betale penger, ikke må. Kun de som er interessert i at vi skal fortsette med dette, må legge opp i de gule bøttene når de går, for utgangspenger, det er ikke belagt med skatt. Jeg vil begynne med noe som vi har 65% gallup for. Nemlig det skrekkelige at vi skal betale uhjelp til stater som bruker det meste av sine budsjetter til militære rustninger. Den bok, det hefte som jeg holder her, heter, jeg håper min engelsk var så dårlig at det dumpet på skolen. Nå skal jeg forsøke. United States Arms Control and Disarmament Agency. Agency. Hva heter det? Ja. World Military Expenditures, det kan jeg ikke uttale, 1971. I det står det oversikt over hva landene, i-landene og u-landene bruker i forsvar. Jeg blir sjokket da en dosent som skal holde et stort, som skal ta dosenturen nå nede i Frankrike, kom med dette til meg. Jeg ante det ikke. 38 milliarder dollars brukte de sorte stater i Afrika, pluss et par stater til militære rustninger. Da de tok den siste
bestemt statistikken over helseutgiftene i landet, så viste det seg at siden sist så hadde i-landenes andel på budsjettene i det som han gikk folkehelsen i sitt deres land gått opp til 8%. Mens i u-landene hadde først 2%, nå er det på 0,85%. Hører du meg godt? Dette skal vi nå yte 552 millioner til. Vi har allerede ytt 2000 millioner. Det største fiaskoarrangementet vi hadde, det var nede i Travancore. Der hører vi ingenting mer. De karene som er så snille å ta seg dette på idealismens vegne, de har fra 200 000 til 80 000 skattefritt på våre vegne. Jeg håper at det søkker helt inn i dem, og at raseriet også tar dem. I morgen begynner det her for skattenes regning et møte fra 10 OAU-land som skal kritiseres av svensker og dansker, altså politikere og norske, som skal love dem enda flere penger på våre vegne. Mens vi får høre det forferdelige at Radiumhospitalet har sin gynekologiske avdeling ubesatt i sengene, fordi de ikke har penger til det. Og oppover i dalen så sitter det en masse gamle folk som ikke tør gå fra gårdene sine, fordi at hvis de går inn på gamlehjemmet, så tar gamlehjemmet gården og bruker den som betaling. Her i denne by døde der for 2 år siden, fant de 60 gamle liggende på sine rom døde. En mann, det er en fin klubb i Drammen, som arbeider for å skaffe penger til folk som har det vondt. De reiser rundt på arbeidsplassene og sager opp forskalingsbord som de får, og deler ut i sekker. Denne disponenten fortalte meg følgende: du aner ikke, Anders, hva vi har sett av folk som har det virkelig vondt. Og dette, mine tilhører, dette skjer i et land som bruker 30 milliarder på statsbudsjettet og 11 på kommunebudsjettet. Og så skal vi gi til de sorte som bare tenker på én ting: å få nok generaler, nok fly, nok alt det de vet av det onde, og som ikke gjør alt å slåss seg imellom, og som er ettpartistat, og som hiver ut annerledes farvede når de er kommet i posisjon. Det skal vi nå være verdt for. Den mann som står her er rasehater, så tar de skammelig feil. Jeg er en mann som kun bedømmer menneskene efter deres oppførsel, ikke etter noe annet. Og jeg har flere negervenner, og en bantumillionær skal besøke meg til sommeren. Jeg kan jo bare gjøre oppmerksom på det. Men, jeg tror ikke, siden skilsmissstatistikken er voldsom når det gjelder fra 1 til 5 år, så tror jeg ikke at når selv hvite og like barn ikke kan holde et ekteskap sammen, så tror jeg ikke at det er lett å få en sort og en hvit til å få et lykkelig ekteskap i det lange løp. Men det er ingenting med rasehat å gjøre.
Men det skal vi nå oppleve i morgen. Vi skal oppleve at hver eneste parti og det sosialdemokratiske Unge Høyre skal gå inn for... skal snike på Rød Arbeiderfront og gå inn for å dekke for de karene som kommer med våre penger. Mine damer og herrer, jeg skal lese opp noen andre eksempler før jeg kommer til linjen i foredraget. Eksempler på hva vi må oppleve. Her skal dere få høre. Gatepike med trygd. Hun får en hel masse penger, fordi at ja, dagens glade historie fra Rådestrøket. En av veteranene i den lette garde er utsatt for gul misunnelse fra sine kolleger. Hun har trukket til strøket de siste 4 år. Og har prøvd det meste. Forbedringsanstalter, fengsel, alkohol og narkotika. Nå får hun plutselig 900 kroner i måneden i uførhetstrygd, pluss efterbetaling på 12 000 kroner. De skjønner, jeg begynner, jeg, av og til så tenker jeg på Lib, disse frisinnede kvinnene. Jeg tenkte på at de kanskje skulle gå inn for at kvinner burde få samme lønn som menn, siden vi er interessert i samme tilfelle nede i Sydafrika, hvor de underbetales kraftig i forhold til de hvite. Men det viser seg at Dagbladet kunne komme en transparent fotografert under møte under deres demonstrasjon, og der stod det helt. Der står det en passus som står, nå er det vår tur til å ligge oppå. Og det synes jeg har kost, men det er all right hvis det er en politisk oppgave. Men vi har jo ventet en ganske annen innstilling. Men disse har nå gått inn for gatepikene. Og som mann vil jo si at det er hyggelig at det er gatepiker. Men på den andre siden vil jeg si at skattdyrene skulle ikke ha noe med det. Å betale, mener jeg, gjennom skatt. I Dagbladet fredag 16. november. Det er mange som er imot Dagbladet, men av og til synes jeg Dagbladet tar opp saker som ingen andre tør. Normalt at folk jobber 200 av årets 365 dager. Flere søknader om uføretrygd enn om alderstrygd. Vi har nå en rekke kommuner hvor alle er på trygden. Jeg kommer tilbake til det. Og nå kommer vi til det neste. Trygdekontoret fylte loven, betalte 13 000 kroner til innsatt fange. Nå får de pensjon når de sitter inne. Ekstra. Kanskje for uførhetstrygd. Nå kalles det gjengen for fange. Det kalles for innsatt. Og dermed så er vi snart over på å kalle det for særlig pensjonist. Uførhetstrygden. Hele trygdebudsjettet, mine damer og herrer, regnes nå for seg selv. Så når vi ser på skattebudsjettet for staten, på statskassen siste nevnte år som vi kan bruke, er 30 milliarder ut. Kommunekassen utbetalte 20 milliarder. Trygdeverket, som nå har eget budsjett, som de betaler ved siden av, uten å merke at de betaler ditt. For de altså vet at de skal betale moms og alle de andre avgiftene de vet, på tobakk og brennevin og hva som helst, på elektrisk strøm og sånn. Så får vi noe ved siden av,
som politikerne nå kan holde ved siden av statsbudsjettet, nemlig trygdebudsjettet. Vet du hvor mye det er på? 16,2 milliarder. Cirka 15 milliarder ut der også. Ut fra hvem? Ut fra cirka 1.600.000 skattere. Det er dere. Ser dere hvor vi ender hen? Vi vet at Olav Selvåg kan legge frem sykehus som er så billige at det er en drøm i forhold til de palasser som bygges med senger til opp til 800.000 for hver seng. Vi vet at sykehussektoren er en under voldsom forvandling i verden, for det oppdages stadig nye behandlingsmetoder. Legene regner med at sykehusene er foreldet i løpet av i alle fall 10 år. Han foreslår billige brakker. Det går ikke gjennom. Det er vi som betaler. Så, mine damer og herrer, når vi skal ut med 30 milliarder i statskassen, 20 milliarder i kommunekassa, og 15 milliarder i trygdekassa, så er det dere og jeg som betaler. Og alt dette skjedd på hvilket grunnlag? Fordi det oppstod menn i verden som sa følgende: du er født for arbeiderklassens skyld, og din parti er kommunistpartiet. Siden ble det sosialdemokratiske parti, siden ble det nazistiske parti, siden ble det fascistiske parti, som alle fire har preget vårt århundre med å fortelle oss at vi er født for partistatens skyld og ikke for vår egen. De av dere i salen som mener at vi er født for statens, det blir alle tilfeller i våre dager, bare si partistatens skyld, de må gå, for de opptar plass. For hvis de mener at de er født for samfunnets skyld, det vil si det er ikke noe som heter samfunnet, det er staten. Det er det som i lovsforstand er samfunnet. Det er å love som staten gir, men samfunnet er en stor frase. For de som mener at de er født for statens skyld, de må ikke klage. Og de har sine sikre partier å gå til, de må endelig ikke svikte dem. Det er Kommunistpartiet, det nye Suffepartiet, Gustavsens parti, Arbeiderpartiet, Korvaldpartiet, og formodentlig de to andre også. Men de som har overtalt de andre, de som har seiret sinnsmessig over de andre, det er den sosialistiske tanke at vi er født for arbeiderklassens skyld og for partistatens skyld. Nå har partistaten overtatt. De overtok i 35. Da overtok de med Nygaardsvold. Og jeg levde og var like opptatt av politikken som nå. Og jeg husker alt. Fra den tid av er vi kommet dit hen at dere, mine tilhører, betaler over 70% av det dere tjener og eier, som vi også skal betale, over 70% i skatter, avgifter, moms. Og nå må de regne med avgifter på bensin og olje. De må regne med alle slags avgifter som kommer utenfor momsen. De må i hele tatt gjøre følgende efter dette møtet.
Hver av dere må nå si til dem selv. Vi skal undersøke hva Lange sa på møtet. Vi skal nå føre nøyaktig regnskap med bilag for hver minste ting i en måned. Så skal dere se hvor meget av 100 kroner dere betaler til offentlig. Hvorledes har sosialistene og samfunnsgutta greid dette og fått alle de andre partiene til å si: å, så mange velgere samfunnsgutta har. Vi går inn i sentrum. Vi bruker de samme argumentene. Vi står opp på Høyres landsmøte og sier: nå, for et par uker siden, den offentlige andel av den private inntekt må ikke forminskes. Her stopper vi skal ikke ta mer nå. Vet du hvem som sa det? En av de guttene som leder Høyre, som aldri har vært ute i det praktiske liv, som er båret av far og mor og slekten og rikdommen inn på en gård, og satt han der. Plato aner ikke noe om livet. Han har aldri vært ute i det. Han har aldri en eneste dag visst hvordan det skulle være å ikke ha 5 kroner. Han har aldri sittet som i min ungdom, hvor vi var mange, og hvor vi mistet pengene nok så tidlig, som diskuterte søndagsmiddagen om fredagen, om vi hadde råd til stek. Han har aldri vært med på noe som han ikke har fått pengene til på forhånd. Denne mannen har vært formann i finanskomiteen og uttaler at vi måtte ha moms før vi kom inn i EC. Moms. Da satt jeg der oppe og fikk lov til å være i kafeteria. Når jeg kastet ut fra Stortingets kafeteria, for min avis kan ikke anses ikke kjent nok. Så Sjøfrenes Avis og Orientering og Dag og Tid og Syn og Segn og Frihet, de kan sitte der så mye de vil. De får så statsbidrag, men det er jo ikke min avis. Så satt jeg der oppe da momsen endelig var kommet i gang, og så hadde jeg skrevet, bare fortell hvordan livet og tiden er blitt, så hadde jeg skrevet til Høyre, for jeg har vært medlem av det partiet som har fått velgerne mest i min tid. Og så satt guttegjengen fra Minerva, studentene med fremmedord og de begavede opptreden på TV, Norges eldste foster, Willoch, og Norges eldste konfirmant, Lars Roar Langslett. Ja vel. Det er ikke meg som har tegnet Willoch som foster, det er Ellen i Morgenbladet i 2 år. Så sitter de der, mens de gravalvorlige, sindige høyremenn, som har vært ute i arbeidslivet, de sitter langt unna. For de kan ikke leke studenter hele sitt liv. De må overlate det til disse gutta. Så gikk jeg bort og så banket jeg på, så sa jeg: jeg har sendt dem et brev. Ja, sa Strei. Han har også hatt det heldige livet. Aldri vært borte i det. Så sa, ja, vi har fått det brevet. Ja, de skjønner det Lange, de skrev at de syns at folk skulle slippe å betale skatt av skatten. Mente at når de hadde betalt skatt det ene år, så skulle de trekke det på selvangivelse det andre år. Akkurat, sa jeg. Jeg syns det ville være fint om Høyre kom med det, så de kunne få noen nye velgere. Så sa han: den slags agitasjonsforslag kan ikke vi komme med. Dessuten så kommer dansken til å slutte med det.
Ja, om danskene blir hele idioter, så behøver vi ikke være hele tiden vi, sa jeg. Men er ikke rotten, dere? Lønnsmottager eller ikke lønnsmottager, men spesielt lønnsmottager. La oss ta det. Som aldri har sett hele lønnsen i hånd. Som bare har sett et fradrag som går til skatten. Det skal han. Han har aldri fått en lønn til å bruke det eller misbruke det. For han har aldri hatt det i hånd. Neste år skal han regne det som inntekt. Jeg skjønner ikke at det ikke blir revolusjon bare på det. Så spurte jeg, hvorfor har vi fått bomsplater? Vi har ikke kommet inn. Ja, men vi kommer inn sammen. Vi er nødt til å gjenke oss nå. For det er flere år siden. Så sa han, dessuten kommer vi nå med skattelettelse. Nå er jo ikke Willoch og jeg særlig gode venner, som dere kan forstå. Fordi at jeg regner ham som gutten fra Minerva, og en begavet gutt. Jeg sitter alltid hjemme og sier, Gud, og god han er på skjermen. Og så sier han, de vet da vel lange at det blir større skattelettelse. Så bøyde jeg meg ned til ham. Og så sa jeg, Så sa jeg, Willoch, hvor meget vet de hva han, føren selv, sa. 400 millioner. Hva blir det på 21 milliarder, sa jeg, i statsbudsjett? 400 millioner. Vi får alltid høre disse runde tallene. Vi er tallsforvirret for lenge siden. Og mer må vi bli. Når Statistiske sentralbyrå, som vi for lengst har døpt over til Sosialistisk statsbyrå. Har forfalsket nasjonalregnskap i mange, mange år, slik at det alle statistisk. I hele verdens statistiske årbøker står det fullstendig gale tall fra Norge. Dette ble avslørt i fjor av statsøkonom Johan Seland i Rederforbundet. Tok det opp igjen i år og beviste det. Så kommer det endelig en innrømmelse at de har ført opp 3 milliarder for mye på inntektssiden. Og dette tallet er blitt brukt. Og disse som har lavet det er tallmagiker og progn- og regnmaker Aukrust, som alltid kommer med prognoser for hver regjering som skal skattlegges kraftig på bakgrunn av et flertall i Stortinget. Og nå skal vi ta velgene kraftig. Men vil de være så still, Aukrust, og si oss, hva er det rette tall på nasjonalinntekten, så vi vet hvor mye vi kan ta? Og så kommer disse med de fine utdannelsene, og som står først i avisene bestandig, og som blir kritisert av finansmedarbeiderne på økonomisiden, frem med tall som er bindegalt. Så gikk jeg ned før dette møtet til Statistisk og sa, kan jeg få vite hvor mange som er ansatt i det offentlige? Det er litt interessant. De har ikke de tallene. De har aldri hatt de tallene. Kan jeg få vite om han Ansjøen? Jeg tror det er han bilmannen oppi fra Trondheim som jeg tok seg tilbake på bilforretningen nå til å skrive som det spurte. Skrev i Morgenbladet at vi betalte ut 18 milliarder på lønninger. Så har vi altså samlet budsjett på 42, altså ikke med trygdekassa, på 42 milliarder. Og så betaler vi ut 18 milliarder i
lønninger. Ser vi hvor mye det blir tilbake da? Samtidig som vi skal opptre, så blir det verdens beste betaler i FN. Vi, men ikke Russland, ikke det andre land, vi betaler kontingent med en gang. Vi er omtrent den eneste som gjør det. Og hvem er det som gjør det? Det er folk som sitter på toppen, som innbørste velgere. Vi må jo huske at Høyre er jo ikke det verste. Men det er det at Høyre har lært alt dette Arbeiderpartiet. Hvorledes fikk Arbeiderpartiet tak i velgere? Jo, ved å love velgerne noe, uten å fortelle dem at de skulle betale det selv. Så langt at vi kan spise de bittre fruktene fra velferdens store tre. Som vi har Nordli som uttalte at deres syn på boligformidlingsskatten, for der var det et område som vi ikke hadde kunnet presse enda. Der var noe de hadde funnet på. Det var fine greier. Og så kunne Nordli si at det fant de på da Juger Per satt ved makten. Men spør Nordli om ikke den skatten er på Arbeiderpartiets program. Vet du på hvilken måte? På den måte som har gjort at vi har svelget alle utgifter. På den kjempegrå måten. På misundelsens vegne har vi fått høre at de rike ble tatt med 80-90%, opp til 100%. Og vi skal ta hva vi kan for dem. Vi skal ta fabrikkene fra dem. Vi skal bestyre dem. Og Gustavsen, det er fin som har aldri hatt orden i papirene sine selv. Han vil også bestyre rederiene. Hvor de skreide det å komme så langt med oss. Hvor de skreide det å ta så masse av de pengene som vi i disse 70 årene skal leve med vår familie. Og ha det hyggelig for hvorledes det greide det å ta så mye fra oss. Vet de hva de sa? Fra venstre siden. Og de ble med det på høyre siden. Og jeg vil ikke snakke om de som bærer Jesus på brystet. Så kom. Så sa de. Vi tar Anders Jahre, ser du ikke det? Vi tar Sigvald Bergensen, ser du ikke det? Vi tar han Bjerke. Ser du ikke det? Vi tar dem. Vi tar dem kraftig. Ja, sa publikum. Bare ta dem kraftig så. Fint. Det var fint det. Men de sa ikke noe om at om vi tok alle de rike landene som er en håndfull mennesker, nå har de begynt å snakke om 800 millionærer i Oslo, eller hvor pokken det er, og så viser det seg naturligvis at de sa så mye gjeld at det er en gru. Og de kan jo gå konkurs som helst. Og vi har jo sett oss slik med Jahr. Så, vi bør ikke snakke, men han har nok penger igjen. Så sa de, på vegne av misundelsen gikk de inn. Arbeidere, som jeg har arbeidet sammen med. For jeg brøt med min far på en tidlig tidspunkt, så jeg har jammen arbeidet meg frem i dette livet. Og hvert fagånger har jeg ikke tatt 5 øre for å betale 20 øre til det elendige Arbeiderpartiet. Så fant de seg i det, fordi vi tok så mye fra de andre. Men det er den store å dannes kun av de mange.
Derfor er vi nede på 35 000, gutta. Inntekt. Det er de. Og oppover derfra til 50 som betaler gilde, som betaler hele statsbudsjettet. For hvis vi tok, og kommunbudsjettet, hvis vi nemlig tok de rikes eiendommer og deres inntekter, en gang for alle, sist, så ville det bli ca. 5 milliarder. Hold dere fast. Så fattig er vi. I utlandet er det ingen som snakker annet muligens om Sigvald Bergesen. De regner ikke rikfolk i Norge for annet enn en sånn middelklasse. Så vi skjønner, på det lure grunnlag, på misundelsens grunnlag, fikk vi den elendige, idiotiske progresjonsskatten som gjorde at vi små, ja, rent 21 000 i mange år, men jeg har oppgitt for mye til beskatning. Efter at jeg fikk regnskapsbyrå, så fikk jeg eftergitt en masse skatt, og jeg anmoder dere alle som driver en liten familiebedrift å begynne med regnskapsbyrå. Da skal vi se hvordan det går. Så er det vi små som danner den store år. Og nå først begynner det. Dette møter innvarsling. At folk er begynt å si, dere er blitt bittre frukter nå av velferdssamfunnet. Er det meningen i at jeg som er 68 år skal få alderstrygd? Jeg blir syk av det. Jeg behøver det hverken i sengen eller utenfor. Hva skal det være til? Hva skal det være til å sette folk ut av det som går trist omkring og råtter opp på benkene? Jeg husker jeg hadde samlet opp en del sånn skrapmetall og skulle inn på østkanten til Møller og selge det. Og så da jeg vært inne og vei, mens jeg ventet på å bli veid, så kom det en mann forbi meg. Han så så trist ut. Så sa jeg til henne, hva er det du ser så trist ut for da? Jo, sa han. Jeg får ikke lov til å være hjemme av kona. Jeg har nettopp fått alderstrygd, jeg får ikke være på jobben heller. Jeg skal gå bort på en benk for en side her i veien. Gud, hjelp oss. De som skulle få alderstrygd før den tiden, det er de som blir legemskatt. Det er tunnelarbeidere. Det er gruvearbeidere. Det er alle de som står med de maskinene der. De kunne få det. Men vi andre, ikke noe alderstrygd før vi blir 70. Hvor mange av de alderstrygde får lov til å beholde den alderstrygden? Kommunen og staten gjør alltid en ting. De gir med den ene hånd og tar igjen på den andre. Og så tjukke huet dere vet, ikke jeg, at først nå vanger dere. Først nå er det sinne i dere. Men nå, og det, hvorfor fikk vi imot? Fordi vi fikk det fra ham raringen i Danmark. Og hvorfor begynte Høyre å snakke om at du skulle bli skattelettelse? Selv Jesus parti begynte å snakke om det. Men ikke Bratteli. Bratteli er en ærlig mann. Han er kjempeærlig. Han er en mann som sa høylytt. Ha! Skattelettelse slutter. Det moderne samfunn er et dyrt samfunn, men det gir tilbake så mange goder at når folk oppdager det, så finner de seg å betale stadig mer. Det gjør vi. Men en ting er sikkert, at de som fordeler pengene som vi innbetaler til oss selv, de, noen av dem, har i hvert fall god gasje. Når, hvor mange var det? Når 7
Hvor mange, hvor mange rådmenn var det vi fikk i Oslo? I alle fall 7 på 120.000 i gasje. Når har jeg truffet en arbeider i denne arbeiderbevegelsen som de har løyet ham helt rundt? Når har jeg truffet en arbeider som har tjent 120.000? Det er alle sammen arbeiderpartifolk. Når har arbeiderpartistaten vognet i alle land, erobret land etter land. Hos oss var det ikke nødvendig å erobre, de kunne erobre det med flertallet, fordi vi er hele idioter. Så ser vi følgende. Vi ser en ny overklasse som dukker opp. Vi ser Johnsen i oljeselskapet, for nå er vi blitt statskapitalister for alvor, for våre penger. Ikke de. Han er den største gasjen av de alle, som sitter i direktoratene og i monopolene. På alle de punktene som nær som i kornmonopolet, sitter det bare arbeiderpartimenn på toppgass over 100.000. Var det det de var ute etter? Var det det arbeiderklassen kjempet for å få frem? Var det partistaten som skulle belønne sine yndlinger og la en overklasse uten like i dette landet? Med en makt som ingen annen har hatt. Bare forsøk dem å være uhøflig i et direktorat, eller be om å få snakke med noen. Og vær forsiktig. Het ikke Hansen. Vær forsiktig med navnet. Hvis de kommer inn på et offentlig kontor, ta dem hatten hvis de har. Stå bak. Vær ærbødig. For kanskje sitter sjefen og leser avisen med beina på bordet. Til en gasje på 90.000-100.000 kroner. Vær sikker på at arbeiderpartiet mann. Det var det som kom ut av det. Dette svindelen skal fortsette i Oslo. Der skal de gå frem nå og kare inn stemmer etter at de har sagt ære og redelig. For Arbeiderpartiet er det ærligste parti som har vært i norsk politikk. For de har alltid sagt at vi skal føre allting over på staten. Vi skal nasjonalisere banker, bedrifter, rederier hadde jeg ikke begynt, men da tar Gustafsen det opp, så det er greit. Så, de har sagt fra, vi skal lave alt i jernverk. Men de har ikke sagt at de som skal være direktørene er Arbeiderpartiets yndlinger og medlemmer av partiet på et øverste topp. Vet du hvordan det går med Rune Gerhardsen, tenkte jeg, Gerhardsen, som har vært verdens best begavde sosialist, som uten blodsutgivelse har tatt fra det norske folk disposisjon eiendommen, og disposisjon over eiendommen, skattet dem i hjel og ført på oss til dette møtet. Hans sønn Rune, så siviløkonom, de vet disse tallmagikene som aldri har rett når de er politikere. Han skal sikkert være sjef for statens forretningsbank. Hør hva jeg sier, for det er... Og vet du hvem som sitter i komiteen for Statens Forretningsbank? Dragland, svindleren fra Arbeidernes Landsbank. Han har kastet ut derfra, da tar de feil. Han lånte, husker jeg ikke feil, 700.000 i kassakredit fra sin egen bank. Den banken som skulle vise det norske folk fagorganisasjons deilige syn på renter og innskytere. Så viser det seg at de har tatt
ågerrente så det koste mer enn noen annen når folk skulle låne til bolig og til tomte. Ikke et år. Arbeiderbladet har heldigvis gått tilbake med 6000 abonnenter. Men hva det bladet har skaffet en stakkars arbeider av ljug, det er fantastisk. De har aldri fått vite hva som foregår i den øverste klikken blant samfunnsgutter som sa at vi var til for samfunnet, og at de på toppen skulle vise oss en nytt samfunnsideal i praksis på to bein. Vi fikk ikke sånne, nei. Vi fikk dem på den toppgasjen med makt. Vet du hvordan det er? Vet du hvordan det snart har ført inn? Ikke tro at de andre borgerlige partier har tenkt å gå imot dette. Fra barnets første bleie til gravens siste stikk betaler du avgifter og moms. På smertestillende midler tjener staten penger. På smertestillende midler. Samfunnsstaten, som startet i 35. På smertestillende midler. En slik stat tjener på alt. Når prisene går i været, så går totalsummen opp. Og på toppen blir det moms. Og den topprisen som da blir, den blir høyere når det blir moms av toppen. Det tjener de på. De tjener på at prisene går opp, meget flere penger i statskassa, i den statskapitalistiske kassen. Det samme er det med lønningene. Når nå han kjempelure, maktsyke, hva heter han for noe? Han tjukker, de vet, i LO. Jeg husker ikke hva han heter. Hva heter han? Hva? Aspengren, ja. Ja, det er Aspen. Aspengren, ja. Ja, ja. Ja, han sitter så visst på en rotten gren, det er helt sikkert. Men, hva gjør han sammen med disse arbeidsgivere? Som jo ikke kan tenke seg å leve uten LO. Hvis LO døde i dag, hele greia, så måtte arbeidsgiverforeningen dø de også. For det hadde jo ikke noen motspillere. Hva gjør de overhovedet på oss som sitter her? Jo, nå skal dere og jeg betale for det lønnsoppgjøret i form av subsidierte priser. For så spiser vi smøret med den ham, og så betaler vi ut skatt og avgifter på den for å spise det smøret. Til fordel for at arbeideren ikke skal miste noe lønn, men få høyere lønn. Men er det vanskelig høyere lønn, siden det er vanskelige tider, så lar vi den alminnelige forbruker, også ham, også arbeideren, betale for mat med statssubsidier. Men det er jo han som betaler det min. Og her sitter vi. Det er derfor jeg tenkte på sauer og måtte gå ned i sauefjøset før jeg gikk hit. Vi lever i statskapitalismens tidsalder. Ikke lenger privatkapitalist. Det er bare en liten del. De har i dag makten i alle bedrifter. De kan utdele tomter, de kan utdele lisens, de kan la være å gjøre det. De kan ta investeringsavgift. Investeringsavgift på et land som ønsker å ha distriktsutbygging, og så skal han som setter det i gang, først gå noen med penger, så skal han selvfølgelig, som privatkapitalisten gjør i dag, tigge om uhjelp. Indre uhjelp, distriktsuhjelp. Og så skal han innbetale 16% i distrikts, i investeringsavgift til statskassa. Det ble dyre saker det, til slutt. Det ble dyre produkter. Ingen sier noe. Høyre, Senterpartiet, Kristelig Folkeparti, Seipepartiet, Garbopartiet,
Ingen sier noe. De bare kikker bort på Arbeiderpartiet. Og Arbeiderpartiet kikker bort på Kielland. Hvordan ser det ut? Hva er Kielland for? For nå gjelder det å snike for SF-gjengen og Suffe-gjengen. For Gud vet om ikke der er de nye velgerne. Og de av dem i salen som ikke advar deres venner mot å stemme på venstresiden. De er økonomiske selvmordere og sine venners uvenner. For det er jo en hel del som ikke er kommet her. Hva skal det være til at studenter har en masse bidrag slik at de kan gifte seg? Hvis ikke, så kan du få barn på skia, for da får du jo ekstra betaling av oss for den gleden der. Hva skal det være til at de har biler og kan reise til Mallorca på skattelønns penger? Det eneste det skulle være, de skulle holde seg til, det var lån i statens lånekasse, ikke 5 øre. Og hva skal vi med studenter som... Og hva skal vi med studenter? Hva skal vi med studenter som angriper dette samfunnet? Nå krever kraftig høy lønn. Mye mer penger enn noen annen i det offentlige i forhold til hva de hadde før. På skattedens vegne. Hva har vi med det å gjøre? Vil du studere, så grei deg selv. Du skal få lånekassen tilbake betalt. Fall fra studentersamfunnet i Oslo som består av 1100 sinnsforvirrede venstreforvirrede mennesker. Det er ca. 12.000 studenter i Oslo som går stille i dørene, for de vet at de må ikke bli oppdaget, for de har det så alt for godt. Så, hvem tør snakke fra om det? Tror de han lille Norges eldste konfirmant, som jeg nevnte for en stund siden, som skal stelle med det? Han Lars Roar Langsted sier pip til det. Ikke nå. Ingen tør si noe. Tvert imot, Lioness går inn for at de skal få... At 18-åringer skal få en lønn alle sammen. Utbetalt av statskassa med over penger. Vær så god, vi er 18 år, er det jo bursdagspresangen. Det går igjennom. Vi opplever at VAS, det kommer til å gå igjennom. Jeg er sikker på at det går igjennom. For de tenker, hvor mange er de? Så var det det. Jeg har 3 barn. Med den første konen, og 1 med den siste. Jeg har stelt mer hjemme enn noen annen. Jeg har ofte sett dere om meg selv, og sett etter om jeg har blitt kvinnfolk. Så mye har jeg stelt hjemme. Og, nå får jeg høre at det skal være noe som heter basselmenn som vi skal betale for. I 14 dager skal en mann som har hatt gleden av å ligge med sin kone nå kunne komme igjen på statens bekostning i 14 dager og sin forvirrende. Som reiser seg opp og taler på vegne av oss. Hver gang vi går til valg, så står de frem. Vi har jo ingen innflytelse over hvem som velges. Det er bare en håndfull mennesker i sekretariatet som peker ut lydige gutter.
Og de lydige guttene, de ble satt opp på listene av et lydig styre, og i Oslo et lydig representantskap. Og utenfor... Finnes ikke frie valg. Det er satt opp på forhånd kun av lydige folk til partienes overklasser. Men, vent hva de kommer til å innbyde oss. At nå skal de gjøre et eller annet. Men de sier ikke hvor deres. Det er ingen annen som sier ikke 5 øre til folk som driver krig i utlandet. Ikke 5 øre for oss. Ingen som sier ikke 5. Så, jeg kommer til et spørsmål før eller siden, men da må det være lys i salen, så dere skal få lov til å stå til ansvar der også, om det bare sitter her, og så skal jeg gå hjem og spise søndagsmiddag og si det var hyggelige greier. For hvis ikke dere er sint til i morgen, og utover helt til valget, så nytter det ingenting. Da er det bare en lek med ord. Og da har jeg kastet bort min tid igjen. For sånn har jeg drevet i mange år i dette landet. Men nå er kanskje tiden inne til at de forstår selv at 70% er litt for mye. Til det. Bare tenk hva vi har blitt over folk. Her kommer noen vestlendinger bort som aldri tør drikke et glass fordi er livene redd for at de skal oppføre seg så rampet at de går ikke an. Så blir de avholdsfolk. Så kommer sørlendingen inn og aldri de tenker hva kommer ikke vi til å finne på hvis vi tar 2 glass? Altså må de andre være som oss. Vi må sørge for å holde djevelen utenfor dem. Vi må passe på dem. De kan ikke passe på seg selv. Så hadde vi i min barndom, eller første ungdom, så fikk vi forbud mot alskens drikke som nordmann liker. Og jeg håper å komme til å like hele sitt liv. Fordi vi bor i et koldt land. Så begynte de med sats. Vet du hva det var oppe i den bygda jeg kommer fra? Da var det på ungdomslagens møte. Det var like før den forrige krigen sluttet. Så var de sats som de hadde vært stående i fjøsene, for det var så lite varmt av og til kom det en liten sprut oppi. Og så bar de dem oppi liene til ungdomslagene. Og så spiste de sats av skje. Da var det når de ikke hadde tid til å brenne. I dag vet vinmonopolet om. De har sine kurver. Min fette som døde var innkjøpssjef Håkon Svensson. Han fortalte at det hadde kvartalskurver over forbruk av gjær og forbruk av sukker. Det hadde ingen forbindelse med baking. Uttagen ved juletider kunne de se et liten sving opp, og når det gjaldt baking, og ved påsketider. Men det som det dro, det var en passelig tid for jul. De vet selv at det består litt. Så ble det et kjempeoppsving. Nå er det brennevinsapparater omtrent i hvert eneste hus. Når de reiser opp på en passelig tid før påske, så er det tåke i Hallingdalen. Komme hjem hvor de fyller dette på alskens flatte, flotte flasker. Men jeg lukter det bestandig, men jeg sier aldri noe. Så, for det er aldri noen som er riktig godt, men det kan jo være noen av dere.
Men alle vet. Vet Kolvald det? Vet avholdsfolket det? Vet alle de diktatorene som skal bestemme over hva som går inn i munnen vår? Vet de det? Ja, de vet det. Men de fortsetter med å late som de ikke vet det, og legge på vinmonopolprisene. Så den der drikken der, den blir enda mer satt i sving i Norge. Alle vi vet det. De som ikke vet det her i salen har ikke med liv å gjøre det helt tatt. Vil det ikke være bedre om dette norske folk fikk lov til å få billig enn et brennevin som var for eksempel til 9 kroner flasken? Her er bare mine folk til stede, så ikke besvim. Her er ikke noe av oss folk til stede her, for de bør gå med en gang. Så var det ikke bedre at de fikk bort den hjembrenningen? Der sitter folk oppe så trøtt om morgenen at den gru. For der hvor vannspringene går i leiligheten, og hvor det ikke er sørlendinger eller vestlendinger som er, eller Kristelig Folkeparti, der kan de jo gjøre det om dagen, men ellers må de sitte. Nei, der kan, må de gjøre det om dagen, og da må de skulke. Ja, dette er alvor. Vi vet alle at det er forbrukten like på sukker og gjær. Som ikke er til sylting og ikke er tilbake. Det vet de andre om. Så skal vi nå få... Nå har vi fått vinmonopolet efter den skrykkelige skandalen som vi hadde, og forbudet ble da opphevet med flertall. Vet du hva det da gjorde? Innførte de kommunene på den listige måten at... Du kan nå på et høyfjellshotell, for der har staten begynt å blande seg litt oppi, fordi de skal leve litt av turister. Så har de fått lov til å skjenke rett på følgende betingelse. Ingen innbyggs. Hva gjør de oppover dalen om lørdagen? For de har også lyst på en dram, eller lyst på en cocktail. De tar bilen til neste kommunes høyfjellshotell. Så biler de tilbake og blir tatt for promillekjøring hvis det... Dette systemet vet alle stortingsmenn om. Men da stortingsmennene nå har sørget for å 9 måneders opphold i Oslo, og har flyttet inn sin familie på statssubsidierte leiligheter, så de går på skole her, så er de jo litt langt borte fra distriktet. Så langt borte fra distriktet at de kan oppleve å se lokalavisen, at stortingsmann Avlangrud tar imot velgene sine på Fleisens hotell på Voss i 2 dager fra 5 til 7. Så han skal være litt i kontakt med dem, vet du. Dette vet alle vi som sitter i salen. Vi vet at vi ikke behøver å ha barnepiker. Så har jeg satt det rett over for en prest død i en begravelse. Og så... Og visste jeg den avdøde, det var en harhaus, og jeg talte sannheten om ham i kirken, mens presten han fikk ikke lov, fordi at mannen hadde sagt på forhånd at han var ikke særlig medlem av Kristelig Folkeparti. Så jeg holdt den sanne talen for ham, det var en harhaus. Jeg visste at hvis han hadde fått lov, og han hadde fått dødt, så han fikk tid til det, så hadde vi hatt gravel hjemme hos ham, akkevitt og hjembrygd øl. Men vi fikk bare sigaretter i bedehuset, men det var jo en liten annen opplevelse. Så sier en, det var plassert en bedehusmann på hver side av denne presten, så ni kan tenke det var så kjekk mann at han hadde både jakthunde og var jeger. Det er jo ulovlig i Norge, for det er synd for en prest. Men han var av den typen. Så sier den ene bedehusmann, Anders Lang, de som er en kjent mann, hvor skal de sitte og røke og forføre ungdom på denne måten? Så sa jeg, avdøde ville gjerne hatt akkevitt og øl her. Det var 150 til stede. Det var kjempegravel. Det vil si det var ikke øl. Så sa han, hva vil de si om slange at de drikker vin og stekt øl? Ja, men største glede, sier jeg, og hvis det var blitt billigere, skulle jeg hatt det på bordet hver dag. Hva, sa han? Så sa jeg,
Nå, prest, blander dere meg ikke inn i diskusjonen her. Ikke noe støttespillet til den mannen der. Så sa jeg. Jeg satt meg i fengsel i sin tid. Jeg leste Bibelen. Jeg har en meget kristen mor og en meget kristen bestefar. Jeg leste de fire evangelier. Jødehistorien leste jeg som roman. Gammeltestamentet. Men jeg leste de fire evangelier. Vil de være så snill og påpeke en eneste linje hvor Jesus sier, ta fristelsene bort med forbud og makt fra menneskene. Si meg et sted hvor han uttrykker forbud mot vin. Si meg et sted hvor han uttrykker forbud mot røking. Det siste kan jo være litt vanskelig, sa jeg, for det var ikke funnet opp den gangen. Men det første, si meg et sted. Jeg skal si hva de er, sa jeg. De er medlem av Kristelig Folkeparti. Det er et parti som ikke tror på Gud i det hele tatt. De bruker det bare til politikk. Vet du hva som betar meg ved evangeliene, ved fortellingen om Jesus? Det er at han sier at hvis din tro er levelig i deg, så kan du gå gjennom fristelsens hav uten å gå under. Det er klart at det er meningen. Er det noen kunst hvis de tok fra alle menneskene, alle fristelsene og sa, bevis nå hva slags kristen tro du har. Når det ikke er noen fristelse å bevise det mot. Dette vet de der oppe. Og det selges eksportøl i kafeterien. Ta bort denne kobberen. Så kan vi se på det. Dette som er det fortvilende er at det går en masse ekte, troende menneske omkring i landet, som sier jeg er nødt til å stemme på Kristelig Folkeparti fordi de har Kristus navn, Kristelig navn med seg. Jamen, sier jeg, har de sett hva de finner på? Da Seipepartiet viste litt mot opp å røre oss og bøstet det hyggelige Røsland, så ble vi så begeistret for de tok avstand fra eneste som hadde avstand kraftig fra venstre gutta. Så trodde vi at nå blir det fine greier. Nå får de kalle seg det nye venstre. Så skrev jeg til seg på seg, ikke forandre navn, bare vent. Hele venstre kommer til å skifte over på dere. Bare noe tøys. Så ba de om å få hete det nye venstre. Og i dette Kristelig Folkeparti besluttet de at de ikke fikk lov til å hete det, uaktet mine tilhører, at da Venstre splittet seg første gang før forrige verdenskrig, så oppstod det frisinnede Venstre. Det er et parti som lever i bøkene i kommunaldepartementet. Da var det ingen som snakket om det. Men den lure, kjempe greia der oppe med de overgrepet der, så fikk ikke de lov til å kalle seg for det nye venstre. Ser de hva slags kristendom? Og en ting til. Vil de være så snille gå på galleriet? På Stortingsgalleriet. Når de diskuterer vinmonopolinntekten og hva de skal brukes til. Har aldri sett den eneste Kristelig Folkeparti-mann som har sagt, stått opp og sagt, fy pokke, nei, forlats, det vil han ikke si. Fy, vi kan da ikke sitte og diskutere de der råtne pengene der. I alle fall ikke vi i Kristelig Folkeparti. Vi har ikke bruk for dem i det hele tatt. La de fattige få dem, utenfor statsbudsjettet. Det er jo kommet av drikk. Ingen. De sitter og gnir seg i hendene og kommer forslag ditt og forslag damm.
Nå, mine damer og herrer, kan vi vente tobaksmonopol. Og da kan vi sitte og regne ut hvilken arbeiderpartimann som skal være direktør der til 150 000 kroner. Nå er det allerede lagt påbud om fra folk som røyker som skorsteder i kafeteriene i Stortinget at vi skal ikke ha reklame, lov til å se reklame på tobakk. Det finner vi oss i. Mens pressen, som får et kjempetap på dette, de finnes også i det. Fordi stortingsmenn er lure. De sier, all right, presse, vi skal betale. Vi skal gi dere 18 millioner. Er du fornøyd nå? Når det kommer så langt at hele pressen er statsbetalt helt opp til mønet, så vil jeg se hvilken avis Dagbladet medregnet, som tørt si et pipp av betydning mot politiske beslutninger og stortingsmenn. For bevilgningen til avisene skal opp hvert år. Da jeg var skogsarbeider, betalte jeg 50 øre for en eske kavablad. Eller mikste. 50 øre. I dag kan de selv se efter hvorfor den er steget sånn. Over 7 kroner for sigaretter. Hvem får de pengene? Det er ikke bare moms. Stat. Hvem gnir seg i hendene over alle de krefttilfellene der? Kristelig Folkeparti. Alle stortingsmennene. Flertallet som var for reklameforbud. Mer penger i statskassa. Og da de fikk høre at de røyker enda mer i Sverige fordi det har blitt forbudt, så ble de helt lykkelig over hele linjen. Og så skal vi få statsmonopol, og så skal vi tilbake til krigens dag, og så skal hver mann lave den forbaskede sterke tobakken vi lavde under krigen. Vi dyrker han selv, vet du. Og så laver vi tobakken selv, og så ble det solgt maskineri til hvert hjem, akkurat som hjembrennesapparater, og så laver vi tobakken selv. Garanter at det går slik. Nå skal vinreklamen og alkoholreklamen ut av avisene. Nå vil avisene få enda noen flere millioner. Skal bli kjøpt. Hvis avisene ville, så kunne de fjerne hver eneste stortingsmann som var med på dette. Bare å skrive imot dem og si til velgerne, ta ikke den mann. Han er en av dem. Han er en av dem som regner velgerne for barn og pattebarn. Om en offentlig bedrift som går med overskudd. Ja, svar nå ja da. Jeg må ikke se tjukke ui at jeg kan tenke på vinmonopolet. Og medisinalmonopolet, som var opprettet for at vi skulle få billige medisiner. Husker du den? Ja vel. Ser du slik? Staten, statskapitalismen, tjener på alt. Og når stortingsmenn er valgt inn til Stortinget, så er det ikke velgerne de tenker på. De tenker på statskassens vel. De tenker på hvor de kan reise hen i verden. Og derfor så må vi ha FN, som er det største svindelapparat som har vært, hvor de kan reise. Har ikke vært annet enn kriger siden FN ble opprettet. Bare krig, stadig krig. Men de kan også reise til uhjelpsland på toppdiett og toppgasje uten å forstå et levende språk anten det som de vet om forsvarsministeren snakker. Så, mine damer her, hva er det vi har blitt til? I dag kan dere som eier en leilighet, kanskje billig,
Si, det raker ikke meg hos de andre har. Men en mann som sitter på en eiendom, som har bygd den opp, og det er mange flinke folk ute hos oss, som har bygd opp eiendommer som var slik som skipsredereiendommer var i Kristiansand i min barndom. To fulle etasjer. Kjelleretasje, toppa der, toppa der. De har satt alt inn på det. Nå skal de, bare vent, takseres høyt. Takseres til dagens omsetningspris. 80%, bare vent, 80% av den verdien, har de det tallet der foran dem, tenk dem, 80% av den dagens pris på huset. De har det for dem. Av de 80% skal det fra 5 til 7% gå inn på deres inntekt, slik at de skal betale øket inntektsskatt for noe de ikke har solgt eller kommet til å selge. Skal gjennomføres? Ta min ord for det. Ikke tro på ljugingen til Nordli. Men det trøster naturligvis en hel del idioter at Anders Jahre kanskje får det skarpere hvis han har noen sønn eller ikke, det har han forresten ikke. Eller hvis de tar en mann som har lånt penger på denne latterlige inflasjonsbasisen og som har utnyttet den til et hus på 350 000. Ja, han skal ta sterkt, sier Nordli. Men i TV sa han ikke noe om oss vi andre skulle bli tatt. Hvis dere i salen ikke nå ble levende agitatorer for dere selv, og ikke for parti, ikke for statskassa, ikke for kommunekassa, ikke for rådmett 120 000, ikke for Bull. Vet du hva Bull er? Reis hjem til Bulls hjem. Han stammer fra noen forferdelige fine buller. En var særlig kjekk som tok seg av Hans Nilsen Hauge. Hvis de går inn i hans hjem, så vil de se portretter av de gamle fine bullene som steg ut i karetter når de skulle reise med tjenere på bukken. Han kommer fra den virkelige overklassen. Han er Arbeiderpartiets ordfører i Oslo. Og har eget advokatkontoret ditt gjennom massevis av penger. Lurt å gå den veien, vet de. Lektor Trygve Bull, broren hans, har vært litt ubemerket i den senere tid, og har derfor gått over til SF. Ser de hva vi opplever? Vi opplever at vi lyves helt rundt på et eneste grunnlag. Misunnelse mot de rike. Bare det. Og derfor svelger vi at vi selv, vi små, skal betale. Inntil det stod om, opp til 70%. Husk da på, ta et regnskap nå hjemme, bilag for alt, husk på trikkebillettene, heng dem på veggen, alt sammen i en måned, så kan du sjekke opp. Dette, vårledes, oppstod det, jeg gjentar, fordi sosialismen kom inn i verden og skapte statskapitalist. I dag driver staten på egen hånd. Og kommunekapitalismen, som nu kjøper opp tomte massevis, kjøper dem for kanskje, Lars-Erik, hvor mye var det? De kjøpte en tomt for 7 kroner, nei, 7 kroner mål og solgte for 30. Nå er det kommunekapitalism. De investerer i bedrifter i tomtene. De hjelper en masse og får aksjer i det.
eller de selger tomter som er utbygget. I dag, hvis min kone og jeg er ikke noe, jeg eier 4 bikkjer og 2 gevær, men kona mi eier alt, for jeg er ikke helt idiot. Men hvis vi ville selge denne eiendommen, ville jeg tomter på 22 mål, med alle dagshus på, inn i hjert, 150 meter strandlinje, jeg er ikke eiendomsagent, jeg skal ikke selge. Hvis vi ville selge den til en mann som fant ut en ny oljerikdom, en ny oljerik, som kom og sa, vi gir 1,5 millioner for den. La oss sette opp kjøpekontrakt. Hvem skal se den kjøpekontrakten? De må ha konsesjon for å selge ting over 5 år. Kommunen skal se den. Kommunen sier, aha, 1,5 millioner. Vi skal taksere eiendommen vi har lyst til å ta den. Vi går ut og takserer den til 480 000. Vær så god over med den. En av funksjonærene våre skal ha den. På Nesodden er det en mann som har 170 mål som ligger på toppen av et eller annet. De er lagt ut til fri areal. Mannen skal sitte der med den eiendommen som han hadde tenkt at barn og barnebarn skulle ha glede av å selge. De smått. Som fri areal. Ikke 5 øre for det. En enke. En enke. Hør du meg godt, eller skriker jeg for mye, for nå er jeg ivrig. En enke skal fortelle i Tvedestadsfjorden. Skipskapteins enke. Skipskaptein. Jeg pleier å være økonomisk. Og det er familieglade mennesker. Han hadde satt at det kjøpt til kona si en ø. Som han sa, dette skal du stykke opp i tomter. Det skal være min pensjon til deg, jenta mi. Og så døde den. Så kom strandloven. 100 meter fra strandkanten. Sikkert. Ikke fra laveste, men høyeste. Sikkert. Så var det en liten strimmel igjen på toppen av øya. Ikke salgbar i det hele tatt. Ikke noe. Ingen som bryr seg om det. Staten gjør det med et pennestrykk. Ingen revolusjon i Norge. Ingen prøver dette på Høyesterett. Alle knipser i lommen. Det er som min gamle venn Magodi Lund sa. Der finnes ikke sinne i nordmennene. Men så la han til noe som var helt uenig med henne. Aldri begår noen av dem et attentat. Han var en raring, men det er bare eldre folk i salgsmuskelen, men det siste kan jeg ikke være enig i. Men, strandloven. Ja, all right, ekspropriere da. I dag kan de ta fra oss hva de vil. Det er blir forkjørtsrett til alt fra kommunens side. Hvis en arbeider ute i Heggedal, der er bare kjerne folk for gammeldags Arbeiderparti, som har sørget for å ha tomter til sine barn, kan ikke gjøre noe med det. Hvis de begynner å røre på det, så kommer kommunen og sier, haha, har du tenkt å selge? Vi tar det. Og nå kan du ta eiendommene fra folk og ekspropriere dem. Og du kan ikke appellere det til overskjønn, men må du godta hva de setter som pris som skal kjøpe det. Det norske folk har ikke lavet revolusjon. Det er en eneste festing mot statskapitalismen. Filosofen setter på han opp, ikke og praktisk. Ingen annen festing enn den private eiendomsrett. Liten eller stor. Thank you.
lovverk som stråler ut ifra den private eiendomsrett, er individets eneste beskyttelse mot statsmakten i alle land. Når vi med skyndelsens navn har gått med på staff av de rike, så gjorde russene det på en helt annen og redelig måte. De slo igjen de rike og tok eiendommen. Men vi forsøker å ta ham gjennom et lovverk, som er det jeg nevnte, til tross for grunnlovens paragraf 105. Og paragraf 105 skal jeg lese opp for dem, så skal de se hva slags stortingsmenn vi har med Jesus parti i spissen. Vent, jeg finner aldri noe. Skal vi se. Jo, jeg finner en plass. Nå skal de høre. For dette er enkle saker. Ja. Jeg har for min egen bevegelse, ikke for komiteens. Jeg har et første post på frihetsbevegelsens program, som heter Individets fortjeneste, eiendom, arv, tilhører det selv, og ikke stortingsmennene, forutsatt at fedrelandet ikke er i fare. Derav følger at grunnlovens paragraf 105 skal adlydes, som sier, fordrer statens tarv at noen må avgi sin rørlige eller urørlige eiendom til offentlig bruk, så bør han ha full erstatning av statskassen. Så kommer det en lov som forbyr det, som ikke gir tillatelse til overskjønn. Da er vi inne i sosialismens sanne rike, uten å kappe hua de rike. Det blir så lite blod at det var ikke noe å nevne. Alt dette i den sinnssykdom som har angrepet vårt folk, som heter misundelse. Hver gang jeg hører om skattesnyter, så sier jeg, Gud bevare ham. Jeg greide det ikke. Og nå er det på tide at vi snakker åpent om skattesnyteri, som de heller ikke vil være med på. Og som de da de vedtok den loven og fengselsstraff for noen år siden, så sto våre stortingsmenn, våre tjenere, alle disse som byr seg frem til valg, og er så nydelige, så vi kan liksom ta på dem med glede. Da sto de opp den ene et eller annet og samling skattesnyteri med voldtekt og ram. Jeg tenkte ofte på, Gud vet om det har vært borte det. Men det er en ting. Alle vi vet at vi ler av hjemmebrenning. Alle vi vet at vi ler av skattesnyteri. Men hvis vi hører at det er lite grovt, så synes vi det at det nå går for vidt. Da han skulle jommen betale. Så kan jeg fortelle dem en ting. Den gangen jeg hadde disse store folkemøtene hvor jeg aldri kunne komme inn selv, i 1951, var det over nesten 20.000 på Jungstorv en gang, og 6.500 8. februar. Det var så kaldt at det var en gru. Den gangen, da hadde jeg, utlovde jeg, for jeg hadde folk bak meg, jeg utlovde 10.000 til den som kunne bevise at man unndro mer penger fra statskassen enn man innbetalte for mye. Ut var i første side på alle avisene her. 10.000 kroner var ingen som prøvde. Efter at jeg gikk over til regnskapsbyrå, så fikk jeg, som jeg fortalte, efterbetalt, eller eftergitt regnskap. For de så det at jeg hadde aldri hatt forstand på å inngi en riktig selvangivelse. Hvor mange av dere som går siste dagen, 31 til klokken 7
akkurat som på skolen, når de skulle skrive norsk stil om søndagen. Så satte de ned, og så skrev de ned, mens det er kommet ut en hel bok om hva du kan trekke fra selvangivelsen. Og mens det i dag er 4 sider pluss litt til, hvor det er minst 23 punkter, som de skal ha forstand på, uten å ha handelshøyskole og dobbeltasjon. Der sitter en venn av meg i salen, som har vært deskommanderende i ligningsvesen Oslo. Skal ikke nevne navn, Kalle, vær sikker. Men, og han og ligningssjefen Svika, Jon, ute i Asker, har vært mine jaktkamerater i flere år. Hold kjeft nå, Kalle. Det var de gutter snakket om aftenen når vi kom inn på hytta og jeg hadde lagt god maten. Så var det. Det er ikke underlig, Kalle, at folk skriver gale selvangivelser, for det er ikke sikkert at de forstår så mye av det selv heller. Det sier ligningsfolk. Hva med oss? Hva tror du vi innbetaler for mye? Mot det som sluttes. Ingen snakker om det. Jeg er ikke forpliktet til det. Vi står i en situasjon som bare kan avhjelpes hvis vi er villige til å slå ned trygdeutgifter til alt annet enn dette. Syke folk skal ha sin hjelp. Gamle folk skal ha sin hjelp. Ufrivillige arbeidsløse skal ha sin hjelp. Og så er det ikke mer. Som kan godtgjøre
at vi laver et budsjett som ikke tar mer. Og husk på, nå er jeg langt over det vi burde finne oss i. Som ikke tar mer enn 40% av folks inntekter til sammen i kommun og stat. Frimann, som er en kjent professor på det økonomiske området, skriver i Farmann i siste nummer og sier at i Amerika kan de med et flat beskatning på 16% avskaffe all progressiv beskatning og få enda mer inn i pengene, penger i kassen. Vet du hva som taler imot dette? Og husk på at da skal alle avgiftene inn i statskassen og tilbake betales til kommuner. Men det som kommunene driver med, det skal aldri være noe som Stortinget har bedt om å gjøre. Hvis vi fikk denne beskatning, 40%, så, og alle som sparte, satte pengene i banken. Ikke noen som berørte dem. Det var deres penger. Så var vi på vei mot et samfunn hvor folk kunne spare til sin egen fremtid uten å gå veien om de andre skattyverne. Et folk som likte å stå på egne ben og ikke for andres. Skulle vi greie konkurranse til verden, utenfor eller innenfor EEC? Hvis folk visste om at de fikk beholde pengene, når de ikke forbrukte varer, men spart, hvis et forlovet par sa, nå lever vi billig på mye brødvar, melk og sånn. For nå skal vi spare. Så var det ingen som berørte deres sparepenger i banken. Hva tror de det ville være for et fint system at vi endelig fikk lov til å leve for oss selv uten at stortingsmenn skulle falle oss i ryggen og partiene falle oss i ryggen? For det er jo det de gjør. Alle partiene faller oss i ryggen. Og den ryggen varer jo ikke mer enn cirka 70 år. Så kunne vi spare selv. Alle som hadde det vondt, virkelig vondt. Alle som har blitt gamle, for det skal vi bli alle sammen. Alle som ufrivillig har kastet litt arbeidsløshet, skal hjelpe. Ikke en bonde, ikke en fisker, skal ha 5 øre. Han er frisk og arbeider. Enten er religiøs eller ei, eller glad, burde han være. Så takker han Gud for at han er frisk. Og så skal han vite, hvis den virkelige ulykke rammer meg, så vil staten, han vil si samfunn, ta hånd om meg. Og han skal ikke skamme seg for det. Men mer trygt, og arbeidsgivere som ikke orker å få tillit nok i bankene til å starte noe, de skal ikke ha noe hjelp av oss skattyvere. Privatkapitalister skal i hvert fall skamme seg for å be statskapitalismen om hjelp. Det er blitt en tendens til det. Industridrivende skal passe seg for den dobbelt moralen de driver med. Og vet du hvordan jeg vil bekjempe inflasjon?
Der er en inflasjon i dag på 7,5%. Det betyr at hvis de kjøpte varer, et bestemt sort varer, i fjor for 100 kroner, så får de ikke mer, så kan de ikke kjøpe for mer enn 92,50 kroner. Jo, i verdi. Så litt, så mindre varer får de. De får 7,5% mindre varer for 100 kroner i dag. I verdi, i kronverdi. Da sier jeg følgende. 7,5% bankinnskuddsrenten skal alltid ligge 4% over inflasjonsrenten. Så kommer bankene, kjenner dem godt, til å ta 16% ut. Og derved så blir det vanskeligere å komme med svindelforetakene. Alla, ja. Således at vi kan få bremset inflasjonen på den eneste redelige måten. Der. Det er jo en skandale at banken ikke har vært på privatfolkens side i denne lange tiden. Og vi skal finne oss i på 12 måneder og få 5% rente. Skandale, mens det lånes ut i massevis på en ganske annen prosent. Nå må vi finne på noe nytt, og det er mitt forslag. Og nå, mine damer og herrer, skal jeg se på klokken, for snart skal jeg spørre dem om noe. Nå skal jeg gå litt bort, for jeg må se på klokka. Hvor er det, min sønn? Klokken.
anklager dere om noe. Men da må jeg se på det etterpå. Jo, først skal jeg lese opp for Svolde. En overlege. En overlege som tar hver måned. Aldri har de sagt en titt før. Espelid. Vent litt, jeg finner det. Hvis jeg gjør det. Ja. Ja, denne kjekke mannen. Ellers er legen så redd som høns. I politikken. Dette er distriktslege Jon Espelin Jonsson Svolberg. Da møtet i Oslo den 8. april bekjent, ble en høyst improvisert underskriftsaksjon igangsatt i Svolberg. Meningen var å få gitt uttrykk for at ikke bare er i hovedstaden man har gått rett. Landet over synstår og hersker forbitrelse over en umyndiggjørelse og de tyngende økonomiske byrder nordmenn i dag må finne seg i. Meget få dager stod til rådighet, og det var dessverre bare mulig å rekke en brøkdel av Svolbergs befolkning. Av dem som er blitt spurt har imidlertid de aller fleste undertegnet sympatierklæringen med glede. Jeg finner det riktig å understreke at aksjonen har hatt et tverrpolitisk karakter. Det folk har satt sitt navn under er en ren allmenneskelig protest mot forholdene slik de er i dag. Den tilslutning underskriftsaksjonen har fått her synes å tyde på at en landsomfattende protestbevegelse ansvarlige former vil få et forbløffende formål. Med dette vil jeg få ønske dem til lykke og håpe på bred oppslutning på møte i Sagakino. Han tok en annonse fra en Oslo-avis, og hva gjør de med det? La de sånt apparat, og fikk det mangfoldig gjort. Og på baksiden skrev de: hvis noen som er fra Bergen, jeg vet det, jeg kom fra Bergen, fra Stavanger, fra Haugesund, fra Tønsberg, jeg sier til dem, hvis dette er en folkebevegelse, så må de gjøre det selv. Så må de selv ta en av de annonsene. Så må de mangfoldiggjøre den. Så må de gå rundt og samle underskrifter. Og så må de lave et møte. På det møtet skal jeg komme. Jeg kan bo privat. Og jeg skal betale reisen selv. Så det skal ikke bli dyrt. Men dere må betale annonsen. Og dere må stå frem med navnet. Og kanskje vi blir nødt til. Og det skal jeg prøve nå på. Om for å skremme dem helt og blitt parti. Men jeg sier at hvis de vil ha meg med, så er jeg for gammel til å være med på tøv. Og ung nok til å greie et sånt parti, det kan de være sikre på. Men det parti skal jeg lede. Det parti er jeg formann for. Og hvis de vil begynne å snakke om Hitler, så skal jeg bare si at jeg aldri hørt om et fotballklubb, la meg gjenta det, eller et venn, eller noen som eksperiening, eller Borgård, ja det var noe heldig valgt da, eller et annet sted, hvor ikke generaldirektøren og formann i styret er de som laver det. Det har alltid vært slik. Det er kaptein på fotballaget som inspirerer. Jeg vil på et landsmøte ikke fire. Det skal ikke på et landsmøte komme opp dette. Vil de støte fra det møte som har fått barn? Vil de støte fra dem for menn som vil ha 14-2 dager fri for grunn av fått barn? Vil de støte fra dem bønder som vil ha trygt? Vil de støte fra dem fiske som har fått 100.000 lotter som skal ha trygt etterpå? Vil de gjøre det? Vi får ingen velger igjen. Det får bli det samme. Men hvis vi var lure, så startet vi et parti i Oslo, og satte naturligvis meg opp som stortingskandidat nummer 1.
Og det partiet skal ikke innledes med svære kontor og ansatte kontordamer og kontorsjefer til 50-60 tusen og generalsekretær til 120 og bil og det hele. Det skal være dere som arbeider. Dere skal få ut kanskje, dere skal trykke opp selv. Se og finne ut selv. Hvis det er en folkebevegelse, hvis det er en Gustavsens bevegelse som begynte her, hvor han sendte ut folk fra Oslo for å overtale dem, så er ikke det noen folkebevegelse. Hvis dette er en folkebevegelse, så vil hver eneste av dere bli en agitator. Da tar dere en annonse, stor forrige torsdag, klipper nytt, mangfoldigen, og går rundt til deres venner og bekjente, og samler underskrifter, som vil være med. Det skal ikke noe kontingent i det partiet, for vi er ikke nødt til det, sier jeg valgloven. Skal ikke til med å pumpe nå. Det er dere som skal arbeide. Og hvis ikke dere arbeider, ikke noe hjelp andre steder fra. Og så skal vi møtes på Jungstorvet. Og så skal vi lave det. Når dere har underskriftene. Jeg må ha 1000 underskrifter. Men så er jeg for det andre partiet. Det er det eneste som skremmer dem, det er ikke noe annet. Det er ikke noe annet som skremmer dem. Det er å få en konkurrent. En konkurrent. Det er det som de er redd for. Det er Kielland de er redd for i Stortinget. Det er ikke noen av de andre. Så hvis jeg kom der, så Gud hjelper meg, da var de nødt til å slippe meg inn i NRK. NRK om. Det var ingen interesse. Ingen. Jeg har bedt NRK om å få lov til å komme som har en sånn fortid bak meg i politikken. Som har kjent alle mulige mennesker. Og la meg skryte. Fikk hilsen fra Kong Håkon. Under krig. Det var ikke noe særlig det. Jeg bare banket opp en mann som ikke likte meg. Han likte ikke før krigen heller. Så jeg skal bare si fra at jeg har bedt om jeg kunne få lov å komme og diskutere med disse karen. Nei, det er ikke meg, for jeg kan dem utenat. Jeg har lest alt om kommunismen. For noen dager siden så ringte Handelsgymnasium Merkur og spurte om jeg ville delta i en debatt som antaler. Den røde mink, Reidar Larsen, i Kommunistpartiet, skulle være første taler. Så sa jeg min største glede, for jeg kan jo sove når kommunistene taler. Jeg har lest alt. Jeg kan dem helt utenom. Og det vet jeg. Så sa jeg, hvis det går, sa jeg til ham, så er det gratis og frank. Jeg har aldri i mitt liv tatt 5 år for at foredraget skal komme. Så ringte han opp etterpå. Jeg visste hvordan det var. Reidar Minken, han turde ikke. Så han sa, hvis Lange kom, så kom ikke han. Samme tilfelle med Sigurd Allen. Tillust møte. Jeg skulle komme. Han taler først. Sigurd Allen sa nei takk, ikke Anders Lange. Så de vet at nå må dere vite hva dere gjør. Om et øyeblikk skal jeg spørre. Rekk hånd i været, de som vil at vi skal danne et nytt parti. Vent. Som vil at vi skal danne et nytt parti. Med titlen, ikke meg ellers, finne navn. Anders Langes parti, mindre skatt og avgifter. Ellers så finner det en annen, men ikke meg ellers. Fordi at jeg skal ha makten i det partiet. Og er det ikke forferdelig å høre,
er ikke skrekkeløret, mens lille lure Villok går og får hele makten under hånd. Så de ikke kan si pipp i stortingsgruppen og ikke pipp på landsmøtet. Men jeg sier det rett ut, at jeg vil ikke at disse nå skal svikte velgerne. Enten må vi gå inn og komme frem med poster som er upopulære hos mange mennesker, fordi de er vant til trygg. Eller så må vi ikke snakke for dem. Men foreløpig, ja. For de har ikke forstått noe av det. Men at jeg ikke... Men... det er bare det. At da jeg var beskjeden i 52 på de kjempemøten, så trodde jeg at stortingsmennene ville ta hensyn til at jeg hadde hatt hundre foredrag, gallupforedrag for dem. Jeg sendte den disposisjonen til foredrag som sto som annons i avisene, til alle som er som Kommunistpartiet, og sa, jeg tror at den norske velgerbefolkning ligger an, slik som disse programpostene her viser, eller annonsepostene. Fordi jeg har hatt så skrekkelig mange folk. De tok ikke hensyn til det, men det har en svakhet å ha hatt i mange år. Jeg har ingen politisk eiere. Jeg tenker alltid på hvem har vært foran meg i Stortinget, og hvem har vært foran meg som statsminister, og da blir jeg liksom kvalm. Og derfor er det nå at jeg faktisk, enten de tror meg eller ei, offrer den siste delen av mitt liv for å komme inn på Stortinget, og i alle fall én mann taler skattdyrenes rettigheter, også på eiendomsrettens område. Det er forbudt. Vi har kontrakt, det er for kontrakt med Oslo Kinematograf, vi er nødt til å si det. Det er forbudt diskusjon her. Det står på kontrakten. Så det må unnskyld. Dessuten er det mitt foredrag, og det skal ikke ødelegges og forvirres av folk fra salen. Så spør jeg dem. Hvem av dere? Og nå må dere rekke hånden i hver om en stund. For det er avgjørende for dette. Vi kan lave protestbevegelsen og reise rundt. Men det som ville interessere i hvert fall litt, det var å se hvor mange ville at du skulle danne et parti. For da kan ikke jeg skjønne annet at det burde bli gallupundersøkelsen. Og den gallupundersøkelsen, den er jeg veldig interessert i. For da ville kanskje stortingsmennene få noe å hygge seg med, akkurat som i Danmark. Forstår de hva jeg vil hen? Dere får en lapp som dere skal undertegne navn og alder på. Vær sikker på, og ikke stikke av de som kan sitte nå.
sitter nå. Det er dette som de bryr seg om. Og så er det en ting til. Vi kan gjøre det med en gang. Vil dere nominere meg som stortingsmann i Oslo hvis det ikke er dere dumme? Det var ikke særlig mange. Men jeg er den eneste måten jeg vet vi skal forsøke å sette opp noen. Men det viktigste er, naturligvis, at vi får underskriftene. Og at vi kan danne parti. Og da kan ikke jeg skjønne annet enn at jeg må få inn eller annen mann til å betale for en gallupundersøkelse. Og da vet de hvordan det gikk med Glistrup i Danmark. Og tenk om det var gallupundersøkelsen som viser seg at det er masse oppslutning om de tankene som sto i annonsen. Det ville hjelpe. Sitt nå stille og ikke gå. Og dere karer skal få ut dere lappene. Og så husk på, og dette er som prest på talerstolen, nå kommer vi til kollekten. Husk på den. Men, hva tror dere selv i deres indre? Tror dere det hjelper med å reise rundt og holde møter? Skal vi da få underskrifter? Underskrifter på det enige i protesten? Jeg antar at det kommer til å gå slik. Slik at vi kunne legge på Stortingets bord en cirka 400 000 underskrifter. Vil det hjelpe? Det er ikke sikkert at det blir parti for det om dere skriver på. Men det ville være hyggelig om de trodde at det ble det. De som vi er ute for å omvende, siden vi ikke har noen representant på Stortinget. Bortsett fra stortingspresident Ingvaldsen. Resten kan det ha for meg. Vi er ved et vendepunkt i norsk historie. Del ut. Flere lapper. Sett i gang, Akar. Dere går jo sent. Sett det bare. Del ut i en rekke så og så mange, og så får vi håpe det beste. Jeg har gjentatt at det er noen som stiger seg inn med et partiprogram her, som heter Norsk Demokratisk Parti. Det har vi ingenting med. Det er noen som forsøker å fiske i rødt vannet. Jeg vet ikke noen annen måte å gjøre det på, hvis ikke dette skal være et slag i luften. Hva de håper på. Det er mulig at Svolvær-tanken er den riktige. Men vi kan arbeide på to måter. For jeg så det var ikke noe særlig oppslutning av meg her. Og det var jo komiteen heller ikke jeg på. Men jeg vil ikke ødelegge mitt liv og flekke det til. Med tøv. Så jeg vet at hvis nordmenn kommer sammen, så burde de tenke, hvilke velgere støter vi fra oss hvis vi må sette ned budsjettene så de ikke tar mer enn 40% av norske folks privatinntekter. Det er poenget. Ja. Ja. Er det anledning til å være medlem av to politiske partier? Dere har anledning til å være medlem av alle sammen. Jeg prøvde det i sin tid, det gikk bra. Men man kan ikke gå på nominasjonsmøte mer enn på ett av dem. Jeg prøvde ikke å gå på to, og da ble jeg kastet ut. Bare om en liste fikk. Ja. Har du fått kaffett? For samling? Ja. Jeg erklærer meg herved som medlem. Åh,
av Anders Langes parti til sterk nedsettelse av skatter, avgifter og offentlig inngrep i privatlivet. Jeg tegner meg som en av de tusen som er nødvendig efter loven for å få kunne få partiet registrert. Det er den lappen som sendes ut til dere. Deilig lapp forresten. Jeg erklærer meg herved som medlem av Anders Langes parti til sterk nedsettelse av skatter, avgifter og offentlig inngrep i privatlivet. Jeg tegner meg som en av de tusen som er nødvendig efter loven for å kunne få partiet registrert. Men jeg sverger ikke på at jeg registrerer det. Men det er deilig at vi har det, og jeg får det beformann, sier jeg. Det er ikke noen som har forslått noen andre, nei. Så det går bra. Men dette er alvor fra min side. Jeg mener at en mann må være leder. Og jeg vet ikke noen bedre enn meg selv. Så vær så snitt. At lappene skal ligge på bøttene, og at de ekte på kantennes i Anders Lange Heggedal for de som ikke... Lappene skal legges i bøttene for de som tar standpunkt i dag. De andre sender det til min adresse Heggedal. Anders Lange Heggedal, det greier seg. Heggedal, Jaske. Det kan de tenke på når de kommer hjem. Men, når jeg tilkaller til neste møte på Jungstorven, så er det spørsmål, hva har de da gjort? Det blir ikke noe sekretærhjelp. Har de gått fra mann til mann og sagt, er du enig med dette? Denne annonseposten som sto forrige torsdag. Så skriv på baksiden. Mangfoldiggjør selv. Sitter nok av folk i den salen, så kan mangfoldiggjøre det. Og så får vi skrive til Bergen og alle de andre byene. Og de som er fra de byene, hør hva jeg sier. Sett i gang underskriftskampanjen. Først og fremst at jeg er enig i de postene, så får vi innlevere det på Stortingets bord. Og så til slutt, så er det noe jeg skal... ikke det helt til slutt, for dere skal sitte litt til. For men komiteen har betalt for at dere skal være her. Her er en resolusjon. Du vet, de venstre folka, de leser opp resolusjoner. Nå skal jeg lese opp en resolusjon for dere. For det er lavt på forhånd, på et overfylt folkemøte i Saga Kino Oslo, den 8. april, ble det vedtatt å anmode Stortinget om å finne utveier til å nedsette skatten og avgiftene slik at det virkelig monner. En videre at Stortingets budsjett for fremtiden settes opp under forutsetning av at offentlig skatt og avgiftstrykk ikke må overstige 40%. Gjennomsnittlig av skattyderens inntekter. Vi foreslår at Stortinget straks omgjør beslutningen om hvilket u-land, siden vår sykehus befinner seg i en katastrofal situasjon, konfererer Radio Hospitalet og alle de ensomme gamle. Vi peker også på de milliardbeløp som u-landene bruker til sine rustninger. Er dere enige? Mer og mer glad i dere. Jeg begynner å forstå at dere føler som meg at nå er vi virkelig samme båt. Virkelig samme båt. Men nå må dere gjøre noe. Dere må være brandfakler. Agitator som om dere var medlem av Kristelig Folkeparti og skulle omvende folk. Og så må dere kjempe mot barnepikene inn i deres liv. Alle de lover som kan genere dem. Derfor må de ta den annonsen. Mangfoldiggjøren. For vi har ikke penger til å sende ut noe. Og det skal ikke ledes av noe sekretariat. Det skal ikke opprettes et pumpeverk nå. Med kontingent og greier. Og fast ansatte folk. Enten er det folkebevegelse, og da gjør folket noe. Eller så er det ikke. Og fiasko det hele. Har dere fått den lappen?
Så står noen ved utgangene, det er fire utganger å ha med dere. Ha lapper der, kar. Det som står ved utgangen. For vi har trykt opp 3000. Sørg for det, Ky. Han kalles Ky, for han ligner så han der andre nede i Syd-Vietnam. Ja. Og så, husk på, at jeg mener det alvorlig. Jeg håper dere mener det også, at dere ikke har hatt en hyggelig dag og hørt på en foredragsholde som ikke er av den vanlige sorten. Dette er alvor. Nå kan vi redde vårt fedreland. At nordmennene blir like å stå på egne ben og ikke på andres. Det er mitt ideal. Det er det jeg har kjempet for. Og da sier jeg Norge for meg. Fra Svalbard og ned til Antarktis. Det skal dere ha i sinne. Norge med sterke menn som ikke ønsker å være pattebarn under stortingsmenn. Og pass på, bøtte utgangspenger er ikke belagt med skatt, legg opp i. Og så får man dere lappen, og gjør noe selv. Så skal jeg sammenkalle dere på Jungstoven når det blir litt varmere i været. Og det blir billigere.